Da skjønner jeg jo i det øyeblikket at, ok, nå ryker fredagen. Det er et sånt punkt som veldig mange av oss kommer til, som Per Fugle kalte for nokpunktet. Og det var mitt nokpunkt, for da begynte jeg bare å gråte. Jeg så bort på Edvard, og så bare tenkte jeg, det her vil jeg ikke mer. Hvorfor har jeg tatt alle disse utdannelsene for å få et liv jeg ikke liker? Da må jeg i hvert fall prøve å få et liv jeg liker og elsker. Før så hadde jeg vært veldig påpasselig tidligere med å gjemme bort tarotboka og tarotkortene. Og plutselig så kom jo han nye da, typen til søsteren min inn, og så ser han kortene, han bare, ikke sant, rett på sånn, hva er det her for noe tull? Og før jeg vet ordet av det, så står vi i ring rundt bordet, og så ber alle om at jeg skal trekke kort og gjøre reading. Altså, jeg var helt sjokk. Guri Five, velkommen skal du være. Takk, så hyggelig å få være her. Guri, jeg har gledet meg veldig til å snakke med deg i dag. Jeg kjenner deg litt fra før. Vi har vært i noe som heter en mastermind sammen, og drådlet om businessideer og virksomhetene våre, og har støttet hverandre og rådgitt hverandre. Og jeg har sett den oppblomstringen da, du virkelig har hatt nå gjennom flere år, også spirituelt. Og det synes jeg er litt spennende å snakke om når vi bruker spiritualitet i businessen vår. Og du er jo utdannet journalist, kommunikasjonsrådgiver, du har jobbet på ambassaden i Budapest, i NRK, Aftenposten, virkelig gått den karrierestigen, men så var det noe som begynte å skurre hos deg. Og så kom denne transformasjonen, denne endringen, og i dag så hjelper du andre mennesker nettopp komme ut med sin drøm og bygge sin drømmebusiness. Du er forfatter av boken Design din drømmebusiness, og du har også dette kurset som vi er med å promotere fra drøm til business. Men jeg har veldig lyst til å høre, når var det denne skurringen startet? Kan du dele litt om din historie? Ja, hvor var det det begynte? Jeg var nok en som alltid lette etter mening i jobbene mine, så jeg gikk til jobber som jeg visste var veldig sånn meningsfylte. Jeg ville jo bli journalist for å kunne sette fokus på viktige temaer som jeg brant for, og etter hvert så fant jeg jo kommunikasjonsbransjen, vet jeg, som du nevnte, jobbet ved ambassaden i Budapest, og videreutdannet meg innenfor det, og når jeg da skulle søke jobber, så tenkte jeg har lyst til å jobbe for staten. Altså, så jeg hadde jo jobb i direktorat for økonomistyring, jeg var innom Finansdepartementet, og så til slutt så fant jeg liksom drømmejobben, og det var kommunikasjonsrådgiver, etter hvert kommunikasjonssjef i statlig barnevern, og det blir jo ikke mer meningsfylt enn det å jobbe med utsatte barn og kunne bidra inn der. Så jeg var veldig, veldig glad og takknemlig da jeg fikk den jobben, og gledet meg veldig til å begynne. Og begynte jo først som kommunikasjonsrådgiver, og i mellomtiden fikk jeg da mitt barn nummer to, og så etter hvert så ble jeg kommunikasjonssjef. Og det begynte veldig bra, sånn som det alltid gjør. Litt sånn, sånne historier. Og så etter hvert, sånn som du sier, så merkte jeg at det var noe som skurret. Det hadde ikke noe egentlig med jobben å gjøre sånn sett, fordi jeg hadde fantastiske kollegaer, en helt nydelig sjef. Arbeidsoppgavene var superspennende, men jeg merket at jeg ville noe mer. Det var liksom det stikkordet som hele tiden dukte opp, at jeg har lyst på noe mer, men jeg vet ikke hva. Og det var litt sånn tøft å kjenne på, for jeg hadde jo fått det jeg trodde jeg ville ha. Jeg hadde liksom virkelig fått det servert, det jeg hadde drømt om og tenkt på at det er det jeg vil. Det jeg kanskje hadde glemt i den prosessen var jo at det var det jeg tenkte at så liksom fint ut. Det var den veien jeg skulle gå, det var den jeg liksom hadde bestemt meg for ganske tidlig, at jeg skulle jobbe med et eller annet, enten journalist eller noe infokommunikasjon, men jeg hadde kanskje ikke tatt meg tid til å kjenne etter, men hvem er jeg, hvordan liker jeg å jobbe, hva er viktige verdier for meg i mitt liv, da? Hva er det jeg har lyst til å ha tid til? Og det som i hvert fall skjedde med meg, og som kan skje med veldig mange i en sånn mellomlederposisjon som jeg var i, var jo at du er på jobb hele tiden, egentlig. Du klarer liksom aldri å legge helt bort jobb, fordi det er hele tiden e-poster, sendes til alle døgnets tider. Det er noen sånne uskrevne regler i en del bedrifter
om at du skal svare hele tiden, og det setter seg fort en sånn kultur som jeg også ble en del av, for det veldig vanskelig som ung sjef å liksom si, nei, jeg svarer ikke på e-post etter klokka 10, liksom. Fordi altså, det var til alle døgnets tider disse e-postene kom, og det var mye jobbing, så jeg kjente at uten at jeg skjønte det, så forsto jeg at en av mine viktigste verdier ble liksom rokka ved og ble trykket ned, og det var frihet. Det å liksom styre meg selv, min dag, min tid, fordi jobben begynte å gå utover alt, familielivet, helgene, fritiden min, jeg var alltid litt på, sånn mentalt uansett. Og det ser jeg jo dessverre at er veldig, veldig vanlig for veldig, veldig mange, og noen trives jo kanskje med det, men for meg så ble det etter hvert sånn at det begynte å spise seg for mye i livet mitt, og jeg følte at jeg mistet meg selv litt da. Jeg var litt sånn, hvor er hun gladguri, hun som liksom har masse energi, og jeg følte hver gang jeg skulle liksom ble giret om et prosjekt som jeg ville lansere og presentere, så ble jeg møtt med sånn, nei, det har vi prøvd før, eller det funker ikke, eller liksom sånn, det var alltid noe sånn her, ok, nei, ikke det heller, ikke sant, så mistet sånn gristen litt etter litt, selv når prosjektet gikk kjempebra, så var det fremdeles liksom ikke noe ros å få, eller ikke noe sånn, yes, dette gjør vi igjen, så jeg savnet litt den der friheten til å kunne gjøre det jeg liker, være så kreativ som det jeg er, for jeg er en veldig kreativ person, jeg skriver jo masse, ikke sant, og skaper mye, og også være rundt litt mer sånn positivt mindset, sånn, vet du hva, dette skal vi teste ut og få til. Og jeg innså også at jeg ville da ha en meningsfylt jobb, men en meningsfylt jobb for meg. Jeg hadde kanskje misforstått litt, jeg hadde tenkt at det må være noe sånn meningsfylt i form av utsatte barn, eller liksom amnesty, eller liksom den typen, men det handlet om hva som ga meg mening. Og for meg så gir det mening å være kreativ, og kunne ha friheten til å skape og inspirere og veilede den biten der da. Så når jeg skjønte det, da begynte det med litt nye tanker og ideer om hva skal jeg gjøre nå? Jeg synes det var interessant det du sa om at det var meningsfullt for deg. For det er så ofte vi tenker, ok, i samfunnets øyne så er det meningsfullt, og så er det ansett på en viss måte. Men meningsfullt for oss selv, det er jo virkelig selvkjærlighet. Jeg vet at det var en skjebnesvangert øyeblikk også, der hvor du virkelig kjente at nok er nok, har du lyst til å dele det? Absolutt, og som sagt, jeg nevnte det at det var jo veldig mye jobb. Sånn hver fredag gledte jeg meg alltid veldig mye til, fordi da hadde vi, som mange familier har, litt sånn fast ritualer på at vi lager taco, og vi koser oss med det og ser en film. Og jeg gledte meg veldig til det, og jeg var oppe da og la min mellomste sønn, som da han var vel 1,5 år da, og jeg satt ved siden av han i sprinkelsengen, han hadde en sånn sprinkelseng som sto inntil veggen, og jeg satt da ved siden, og så holdt jeg han i hånda, og nede så hørte jeg mannen min Christian, og datteren min Sunniva holdt på å lage taco, og jeg merkte jeg gledte meg skikkelig til denne kvelden, for jeg hadde liksom sett for meg at ok, jeg skal spise taco, vi skal se på en film, jeg skal drikke litt vin, og jeg skal bare liksom slappe helt av, for det hadde vært en veldig, veldig tøff uke på jobb. Det hadde vært veldig mange sene kvelder med mye jobb, mye frem og tilbake. Vi sto jo i masse prosjekter, du skal levere oppover til departement og direktorat, ikke sant? Det var mye som skjedde i tillegg til alt internt som skjer i en bedrift. Så jeg tenkte bare, ah, dette blir bra, og så Edvard var på veien i drømmeland, og jeg hadde sunget et par sanger, og jeg satt og holdt han inn i den lille, lubne hånda. Og så plutselig hører jeg at det plinger i telefonen, og så blir jeg litt redd, fordi jeg hadde på lyd, og så tenkte jeg, nei, jeg må ikke vekke Edvard endelig, liksom, nå holder han på å sovne. Det er sånn mors som verste, sånn der, nei, jeg må ikke begynne på nytt, med litt sånn legging. Og så slipper jeg hånda hans litt fort, og holder litt pusten, da begynner han å bevege på seg. Så tar jeg opp mobilen, og så ser jeg at jeg har fått en melding fra direktøren om at det er krise. Det er liksom, det står bare liksom med store bokstaver, og da skjønner jeg jo i det øyeblikket at ok, nå ryker fredagen. Og så åpner jeg på hele meldingen, og så ser jeg at ja, nå ryker helgen, for å si det sånn. For det hadde vært en stor hendelse på en institusjon med en ungdom, og VG var på saken, og jeg som var kommunikasjonssjef måtte på en måte ta den biten, måtte preppe for at hun skulle kunne liksom vite alt som har skjedd. Da blir det et stort rigg da, rundt det hele.
Og da bare kjente jeg. Det et sånt punkt som veldig mange av oss kommer til, som Per Fugle kalte for nokpunktet. Og det var mitt nokpunkt, for da begynte jeg bare å gråte. Jeg så bort på Edvard, og så bare tenkte jeg, det her vil jeg ikke mer. Jeg vil ikke ha det sånn her mer. Jeg vil ikke igjen måtte gå ned og si at det ikke blir taco, skuffe datteren min, skuffe mannen min. For han har jo ikke en jobb som han tok med seg hjem, ikke sant? Sånn som jeg hadde. Og vite at enda en helg, for det var jo ikke den første helgen eller den første fredagen hvor jeg ikke, liksom, hvor dette ikke skjedde da. Det hadde vært mange sånne, og jeg bare ble så lei meg, og det var liksom mitt sånn, det var et vendepunkt, det var et sånt, nå må jeg gjøre noe annet, nå må jeg finne ut av noe annet enn det her, jeg kan ikke fortsette sånn som det her. Og der og da så har jeg jo skjønt i ettertid at der ble det virkelig liksom, da fikk jeg virkelig kjenne på den, at friheten ble liksom tatt fra meg, og det var noe jeg ikke, altså hele meg, hele kroppen reagerte, ikke sant, med tårer, og jeg ville ikke. Så det var et veldig sånn sterkt øyeblikk, da, som jeg også har skrevet om i boka, fordi det var virkelig da, ja, det var det der vendepunktet mitt, nokpunktet. Mm. Og det jeg synes var så bra var at du faktisk var bevisst nok til å legge merke til at ja, nok er nok. Fordi jeg tror nok det er mange mennesker som pusher også gjennom disse varslene, disse signalene, og så kommer til slutt sjelen med en slegge på døren, ikke sant? Og da er det virkelig ille, fordi sjelen, tenker jeg, vil at vi skal våkne opp til vår dypere sannhet, det som er riktig for oss. Og det jeg synes var litt spennende var jo at når du først startet da, med en ny virksomhet og gikk for din drøm, så gikk det jo også ganske fort. Altså, du tjente ganske raskt mye penger og fikk mye kunder. Var det en nybegynnerflaks? Ja, altså det er relativt egentlig, fordi jeg begynte jo, og det jeg vil bare si er at når jeg snakker om dette, så kan jeg fremdeles kjenne veldig i kroppen den følelsen av å ikke ville mer, dette nokpunktet, og all sorgen som kommer med det også. Og det tror jeg ikke vi snakker nok om. At det ene er jo at man har lyst på noe annet, men man kjenner også, i hvert fall kjente jeg, på en enorm frykt. Jeg hadde jo så fine kollegaer, jeg hadde så, liksom de hadde satsa på meg, jeg var inne i prosjekter, jeg hadde et team som jeg også elsket, ikke sant? Og så plutselig så skal du ikke gjøre, kjenner du at du ikke skal gjøre det mer, så det var en lang prosess for meg å gi slipp. Så det skjedde ikke over natt. Da, bare sånn at det er sagt. Så det var faktisk en del år hvor jeg begynte å snuse litt på denne bransjen som du og jeg er i da, ikke sant? Hvor vi er skapere, hvor vi skaper kurs, vi skaper medlemskap, vi jobber på nett. Og jeg begynte å snuse på det, og når jeg kom over det så synes jeg det virket rart. Jeg tenkte at alle prøvde å lure meg, dette kunne ikke stemme. Jeg var igjennom mye sånne ulike prosesser. Og så begynte jeg å dele litt av det jeg kunne, og det jeg gjorde i min jobb, som var da medieinnsalg, det var tekstskriving, det var liksom Facebook-annonser, sånne type ting. Så jeg begynte bare å dele masse om det, og det var jo også skummelt. Altså, det var ikke bare sånn, ja, så begynte jeg å dele. Det var litt sånn prosess å gå gjennom det, og begynne å dele noe i sosiale medier. Men jeg kjente at, ok, jeg har lyst på mer frihet. Disse folkene snakker om at du kan få mer frihet hvis du skaper din egen business. Hvis du begynner å dele om det du kan, altså kunnskapen du har i sosiale medier, ja, men da kan jeg bare begynne med det da. Ok, da må jeg finne mot til å gjøre det. Så jeg begynte med det, og dele. Og når jeg gjorde det, så var det en dame som tok kontakt, som du og jeg kjenner, da, som heter Hilde. Og hun sa, du virker spennende, og hun hadde vært i bransjen i mange år allerede, og vi klikket så bra at vi begynte å prate på telefon, og så syntes vi at samtalene våre var så spennende. Alle måtte høre dem. så høye på pæra ble vi av de samtalene. Og da startet vi en podcast. Og den podcasten var egentlig, nå er jo den holdt vi på med i 6 år, som heter Businessdamer, og nå er jo ikke den lenger. Men der får du jo være med på min reise fra å ikke helt vite hva jeg vil, til å tørre å si opp jobben. Altså, alt jeg gjorde, og alle de årene det egentlig tok da, for meg å finne styrken og motet til å gjøre det.
Og da hadde jeg jo gjort mye, jeg hadde prøvd mye, jeg hadde feilet mye, jeg hadde testet ut å selge litt produkter og tjent litt penger. Jeg hadde fått noen en-til-en kunder, jeg hadde liksom bygd opp litt. Så når jeg da endelig liksom gikk all out og sendte inn oppsigelsen min, og så begynte jeg for fullt, så det ut, ikke sant? Da gikk det jo fort. Fordi jeg hadde jo gjort alt dette i forkant, jeg hadde turt å bruke tiden min, bruke tiden min godt, altså litt ufrivillig også, for jeg var så redd. så jeg gjorde jo veldig mye ved siden av jobben, rett og slett. Og jeg hadde veldig fin dialog med min sjef om det, så de visste om dette, de visste om podcasten, de var ikke super happy om det, men de skjønte at ok, vi kan ikke stoppe Guri tidligvis, for hun går til å gjøre dette. Så det var liksom... Det var mye sånn prepping i forkant før jeg da lanserte mitt første produkt, som var et medlemskap, som het Zoom-klubben, som stod for sosiale medieklubben, hvor jeg skulle lære gründere å bruke sosiale medier og komme med månedlige tips rundt det. Og den hadde jeg jo i 4 år, og det var jo den første som jeg lanserte, hvor jeg da på 10 måneder omsatte for 1 million. Mm. Veldig inspirerende. Og jeg vet jo at du har hatt en slags spirituell oppvåkning, og at du bruker spirituelle prinsipper i ditt virke da. Og jeg føler at det er veldig mange gründere som ikke egentlig anerkjenner at de er spirituelle, men så bruker de spirituelle teknikker, spirituelle metoder, sånn som at loven om tiltrekning, ikke sant? Det du sender ut kommer tilbake, og vi må manifestere og visualisere og så videre. Så allikevel så bruker vi disse prinsippene. Hvordan har du brukt det i din business? Det som er litt interessant er jo at jeg var veldig nysgjerrig og spirituell som ung. Jeg var jo hun litt sånn rare som drev og syntes hekser var veldig gøy, og jeg husker jeg skrev rapporter om heksebrenningen i Norge, og jeg hadde en veldig sånn interesse for det da. Men ikke sant, når vi var unge, det var jo ikke noe internett, det var jo ikke noe sånn, hvor finner man disse? Jeg hadde hørt at det var et sånt heksemiljø der hvor jeg vokste opp, men jeg fant jo aldri noen. Liksom. Hvordan skal du finne? Skal du gå på i telefonkatalogen? Det var det du hadde, ikke sant? Og du finner jo ikke noen på den måten. Og så fikk jeg en del nye venner som ikke var det. De var veldig ambisiøse, og det var veldig bra for meg å komme inn i det miljøet, for jeg var i et veldig dårlig miljø. Så det å bytte, jeg bytta litt sånn omgangskrets, for jeg ble sammen med en fyr som hadde veldig ambisiøse venner. Og da ble det litt mer sånn, nå mål, og de hadde liksom store drømmer, og de skulle få fine jobber, og liksom, ok, nå snakker vi. Og da forsvant egentlig litt den delen av meg, eller kanskje jeg trykket ned for å passe inn, ikke sant? Det var nok en sånn god mix, sånn 40s-greie. Og så holdt det jo på sånn en del år, og jeg tok det egentlig liksom aldri opp igjen før jeg da ble gründer. Fordi da plutselig når jeg ble gründer og jeg møtte på andre, så ikke sant? Jeg møtte jo på deg og jeg møtte på en del andre, så begynte man å ha åpne samtaler om det. Jeg hadde aldri hatt noen åpne samtaler om det. Fordi det var jo, som sagt, det var ingen rundt meg som snakket om det. Det var ingen som liksom viste at dette var mulig. Man snakket om manifestering, og jeg kjente ingen som mediterte. Bare en sånn liten ting som det da. Meditasjon var det heller, det var ingen som snakket om det av mine venner. De kunne driste seg til å gå på yoga. Ikke sant? Det var liksom så langt det strakk seg. Så jeg hadde ingen forbilder da, eller noen rundt meg, så det liksom åpnet opp. Og jeg husker jeg syntes det var så deilig, jeg syntes det var så spennende, at jeg gikk jo nesten inn i en sånn spirituell forelskelse, hvor jeg bare ble liksom helt sånn her, wow, og kan man gjøre det og det? Og ikke sant? Og leste meg på alt. Og mannen min ble jo veldig redd, han bare, hva er det som skjer med deg liksom, hva er det her, og vi hadde veldig mye sånn krangling rundt det, for han er ikke spirituell, han er ateist, ikke sant, så det ble også veldig sånn, men vi har kjent hverandre siden vi var 14, så jeg bare, men du husker jo hvordan han var, han bare, ja, jeg gjør jo det da, men jeg trodde jo kanskje ikke at det ble med videre, så jeg bare, jo da, it's back, så det var litt sånn, så vi fikk liksom rydda litt opp i det da,
Men det var også en prosess I det, men det jeg så for min egen del, så jeg veldig god på struktur og planer, og min bedrift veldig sånn tilrettelagt for at jeg skal vise deg steg for steg oppskrifter. Fordi når jeg startet min business, så var jeg veldig redd, som sagt. Jeg visste ikke hvordan. Jeg lette etter, hva skal jeg gjøre når? Jeg vil ha en plan, jeg vil ha en oppskrift, jeg vil følge den. Og det var ingen som kunne gi meg det, fordi det var så nytt I Norge. Så når jeg da fant ut av det, når jeg knakk koden, så besluttet jeg at ok, jeg får så mye spørsmål fra folk som sitter med de samme tankene jeg hadde. La meg bare lage et program hvor jeg viser dem, som jo da fra Drøm til Business, ikke sant? Hvor jeg viser deg steg for steg for steg hvordan du gjør det. Og mens jeg lanserte det, så la jeg merke til et par ting jeg hadde kjørt noen runder. Det var at noen tok det veldig, veldig lett og bare kjørte på. Mens hos de som ikke fikk det til, så var det mentale som stoppet det. Og det ble jeg litt sånn nysgjerrig på, hva grunnen til dette, hvorfor stopper det opp her? Og som regel så det jo et eller annet at de trenger å forløse, hile, jobbe seg gjennom fra barndommen. Og det for meg da, å kunne da se tilbake på, ok, hva det som egentlig har fungert? Jo, det fungerte jo med den oppskriften, absolutt. Men det spirituelle var jo like viktig. Det å kunne sitte I stillhet, sitte I meditasjon, bruke visualisering veldig aktivt, sette mål, skrive det ned hele tiden. Liksom, vi snakker om frekvenser og liksom hele tiden vibrere mot det du vil ha, ikke sant? Loven om tiltrekning. Men det var jo ikke noe jeg egentlig hadde snakket så mye om I det programmet. Jeg gjør jo det nå, men da I starten gjorde jeg ikke det, fordi jeg var så veldig sånn, ja, oppskrift, oppskrift, oppskrift. Og så skjønte jeg at det her det missing piece. Det det å kunne, vi må kunne liksom hile og løsne blokkeringer. Og det gjør vi ikke med bare en steg for steg oppskrift, det gjør vi med litt annet arbeid da. Så jeg videreutdannet meg innenfor mentaltrening og innenfor en mer spirituell coaching skole som heter Quantum Coaching. Hvor vi bruker mer liksom, hypnose, vi bruker tapping, det reiki healing, det time teknikk og det NLP. Og når jeg bruker det, så da skjer transformasjoner. Og da får vi løsne opp I mye blokkeringer som gjør at gründere på en måte kan skyte enda mer fart. Da. Så den kombinasjonen av steg for steg med det andre veldig sterk da. Ja, det som sang I mine ører. Og det jo derfor det en glede for oss I Wisdom From North å være med og promotere ditt online-program fra drøm til business. Fordi vi har ikke noe sånt vi kan tilby for våre følgere og kunder. Denne oppskriften, hvordan du går fra A til Å, nettopp det å skape din business, det jo en oppskrift der, og det en vei å gå, det mye teknikk å lære, og så videre. Og samtidig så har du dette spirituelle aspektet da, som jeg setter som pris på. Og det har vi jo masse av I Wisdom From North. Men kombinasjonen som du har, den vil vi gjerne være med og offentliggjøre mer, gjøre mulig for flere. For det så mange gründere der ute som jeg vet går inne med en drøm og trenger hjelp, ikke sant? Men det jeg blir nysgjerrig på, det jo at det ikke bare å være gründer, ikke sant? Det krever masse arbeid, kanskje man har mer frihet, men allikevel så handler alt om at du skal skape din hverdag. Alt henger på deg, ikke sant? Så du lykkeligere nå, Guri? Ja, jeg lykkeligere I form av at jeg har tenkt på det mye da. Ville jeg gått tilbake til en vanlig jobb? For det jo mye trygghet I en vanlig jobb. Ikke sant? At du vet at du alltid får betaling den måneden, det liksom mye stress rundt en vanlig jobb du ikke har, det ikke så mye stress som du får med gründerjobben da, for der kan det dukke opp, du jo sjefen for alt, så det kan dukke opp veldig, veldig mye. Og svaret enn så lenge at nei, jeg ville ikke gå tilbake til en vanlig jobb. Jeg veldig lykkelig og glad for at jeg kan styre uken min selv, og at jeg bestemmer hva jeg vil gjøre når, og at jeg kan bestemme, og det her tror jeg liksom det viktigste for meg, har jeg innsett, at jeg kan bestemme hva jeg skal skape.
jeg føler at jeg kan være nesten som en kunstner i det jeg gjør, og jeg driver med å hjelpe folk med å starte en business, men det føles ut som at jeg får utløp for alt det kreative i måten jeg skaper kurs på, i videoer jeg spiller inn, i hva jeg poster i sosiale medier, så får jeg lov til å jobbe med budskap, jeg får lov til å inspirere, jeg får lov til å hjelpe folk, jeg får veileda. Og det føles så utrolig meningsfylt ut, for jeg får hele tiden tilbakemeldinger daglig fra folk at takk for at du delte det, dette inspirerte meg, åh, det var så bra du snakket om dette, eller at du sa dette. Og da føler jeg jo at jobben min har en påvirkning på folk, og at den hjelper folk, og det betyr veldig mye. Så det er den kombinasjonen av at jeg er veldig, veldig glad for at jeg kan styre dagene mine selv, prosjektene mine selv, hvem jeg vil jobbe med. Jeg kan si nei hvis jeg ikke har lyst til å jobbe med noen. Og det har jeg gjort, selv om jeg kanskje har følt at jeg burde sagt ja på grunn av at jeg trengte pengene. Men hvis jeg føler at energien er feil, eller jeg ikke kan stå inne for, det var et politisk parti som spurte om jeg kunne liksom hjelpe dem med sosiale medier, og jeg kunne si nei, fordi at de matcha ikke mine verdier. Det er det mye frihet i. Ikke sant? Så det er jo også det, frihet handler jo ikke bare om å styre dagen, men det handler om alt det andre der også, som er så utrolig viktig for meg da. Det at jeg kan si nei til ting jeg ikke vil, og si ja til ting jeg vil, det liker jeg. Og jeg har også blitt veldig opptatt av at ok, jeg skal behandle dette som en jobb, og det betyr også at jeg prøver å ta meg, at jeg tar fri helgene, så godt det lar seg gjøre, men noen ganger så blir jeg kreativ, og da er det bare sånn, oi, jeg må bare dele dette med noen, altså, så da kommer den kreative flammen, og da er det nesten ikke som jobb, for da er det sånn, jeg snakker bare med vennene mine, liksom. Det er nesten den feelingen, og at jeg ikke jobber på kveldstid, men at jeg legger bort mobilen, og da leser jeg bøker, og er sammen med familien, og det måtte jeg jobbe masse med, og det var jo noe jeg ikke klarte når jeg hadde en vanlig jobb. Så den fulgte jo meg selvfølgelig inn når jeg ble gründer, fordi at jeg ikke, det var jo ikke jobben sin skyld, det her var jo en ting jeg måtte jobbe med inni meg, om å sette grenser. Så den fulgte jo meg veldig greit med inn, så jeg jobbet jo døgnet rundt i starten, og det funket en periode til det ikke funket mer, ikke sant? Og for meg da hele tiden gå tilbake, ok, men hva er det du vil? Hva er det du vil? Og det må jeg spørre meg selv om hele tiden. Vil du gjøre dette prosjektet? Vil du jobbe hver kveld? Eller vil du jobbe på dagtid? Eller når vil du begynne arbeidsdagen? For det kan endre seg. Og sånn som noen uker, så begynner jeg rett på klokka 9. Da er jeg liksom klar. Mens andre uker så er jeg sånn, vet du hva, jeg tror ikke jeg skal begynne før 12, og så skal jeg jobbe til 4, fordi jeg trenger det. Det er også frihet. Det å bare kunne styre det selv, og at jeg kan hele tiden sjekke inn med hva er det du vil nå, hva er det du trenger nå. Det følte jeg ikke at det var så mye rom da, når jeg var fast ansatt. Fordi ja, jeg måtte være på jobb til klokka 9 senest. Vi hadde kjernetid, og du måtte være på jobb senest klokka 9, og til da klokka 3, tror jeg. Nei, 2 var det. I det tidsrommet måtte du være der. Men jeg hadde jo, som leder, så hadde jeg også møter som begynte 7:30, og jeg, altså min pendlevei var 1,5 timer, og jeg skulle levere i barnehagen. Det regnestykket går ikke opp. Vi begynner bare der. Og det er det mange som står i da, ikke sant? At regnestykket går søren klipper meg ikke opp, og de føler at jobben bare suger ut all energi. Og det var jeg var bare ferdig med det. Jeg tenkte, altså jeg har ett liv. Hva er det? Hvorfor har jeg tatt alle disse utdannelsene for å få et liv jeg ikke liker? Da må jeg i hvert fall prøve å få et liv jeg liker og elsker. Og jeg går jo på noen smeller fremdeles, så det er ikke hver dag som er like bra, og da kan jeg kjenne litt sånn der, åh, fader, var det bedre? Men tilbake igjen, nei, det var ikke bedre da. Nå må du finne gnisten, og da kan jeg gå ut og gjøre det. Da kan jeg gå en tur. Rett før vi nå, så gikk jeg en times tur med hunden min for å lufte hodet og være klar til denne samtalen. Og det aldri gjort som fast ansatt. Altså, da hadde jeg sittet og bare nyjobba hele tiden. Så en forskjell sånn sett. Jeg kan tenke meg at mange kan resonere med dette her, fordi at vi er jo skapende vesener, og man kan få mange spennende prosjekter i andre jobber, hvor du har en sjef over deg og så videre, og det er
absolutt for mange. Samtidig så tror jeg det veldig mange som går rundt med en skaperkraft og som virkelig har behov for å få utløp for det, fordi at hvis de ikke gjør det, så kan faktisk den energien vende seg innover og bli destruktiv. Og det så tilfredsstillende det å skape. Og før i tiden så tenkte jeg på at det med å være kunstner og skape, det var i en viss form. Enten så måtte du være maler, eller så måtte du være skuespiller, eller filmregissør og så videre. Men det du og jeg driver med, det jo skapende arbeid det også. Og det jo så mange som sitter med et enormt potensial inni seg. Enten de god på det ene eller god på det andre, og så tenker de at ja, men det har ikke noe verdi, men det har jo en kjempeverdi. Så jeg tror det så viktig at vi tar på alvor det vi har inni oss, den skapekraften. Ja, det nettopp det det. Og jeg tror det derfor veldig mange... det sjelden jeg møter gründere som klager over jobben. Men veldig ofte at jeg møter folk i vanlig jobb som klager over jobben. At det liksom det de gjør mest. Og jeg tror grunnen til det fordi at ja, vi kan ha tøffe perioder, og vi kan snakke om at ok, nå det litt tøft, eller nå går det ikke, men vi har alle den kraften som vi tapper inn på da. Denne skapekraften. Mm. Og den veldig sterk hvis du våger å gå dit, og det skal egentlig ikke så veldig mye til med å våge å gå dit, fordi den i oss alle. Og hvis man bare lytter, jeg får jo, altså de beste ideene mine jo ikke mine. De kommer jo også fra et sted, ikke sant? Akkurat sånn som du beskriver det, akkurat sånn jeg også opplever det, at det bare kommer igjennom, og så går det ut. Om det en sosiale mediepost, eller om det et kurs, eller om det en mastermind, eller hva enn jeg skaper, så det er noe annet som veileder, og som hjelper meg i den prosessen. Jeg på en måte liksom et verktøy, på mange måter, den som skal holde det, og holde spacet, og gjøre det. Og det jo egentlig helt fantastisk, og det veldig deilig, det også en frihet for meg, å kunne lene meg inn til den, og vite at, ok, men den kraften, altså den bare fortsetter, så lenge jeg ikke lukker den i form av stress, press, andres forventninger, det å føle at jeg må gjøre noe, eller være på en viss måte. Så lenge jeg åpen for at jeg hviler, at jeg lytter, at jeg har det gøy, at jeg koser meg, at jeg liksom takknemlig, så kobler jeg meg på den kraften, og da skaper jeg bare mer og mer og mer og mer, og det kommer bare mer og mer informasjon da. Mm. Så akkurat den har vi alle tilgang til, men jeg tror så mange stresser og presser rundt og føler seg forpliktet til alt de må, bør og burde ha gjort, og alle forventninger som de tror alle andre har satt på en, som de selv har satt på, det vet jeg jo, for jeg har vært der selv. Jeg satt i det klagekoret på jobben og syntes at livet var grått og trist. Og skjønte liksom, jeg tenkte det var sånn det var, inntil jeg en dag bare tenkte, nei, dette kan da ikke være alt. Mm. Det må jo være noe mer, og den eneste som kan finne ut av det er jo meg. Jeg må sette meg ned og finne ut hva det jeg vil. Og det kommer egentlig veldig sjelden av å gå og tenke veldig hardt på det, for det prøvde jeg lenge, jeg prøvde å tenke veldig hardt. Men det var når jeg liksom slapp av litt, gikk mot det som gjorde meg glad. Skriving var jo en ting, dans har vært det for meg, ikke sant? For deg har det jo vært kanskje andre ting. Musikk gjør meg glad, ikke sant? Når jeg gikk inn i det, og da begynte jeg å få kreative ideer, og begynte å gjøre ting, og så liksom, begynte jeg bare å skape. Mm. Så bare skapte jeg mer og mer og mer og mer og mer. Mm. Og du, Guri, du har jo egentlig fulgt oppskriften på den spirituelle veien, altså du har fulgt stegene. Du har gått for din glede, tatt inspired action, som jeg lærer om igjen og igjen, blant annet fra mine lærere i mitt medlemskap, ikke sant? Fordi når vi begynner å ha tillit til prosessen, det da jeg tror magien begynner å skje. For det en dypere grunn til at vi gjør det vi gjør. Jeg tror vi veiledet og guidet hele veien. Det har i hvert fall jeg opplevd i min reise. Og det som har hjulpet meg veldig, det for eksempel når Neil Donald Walsh sa til meg i et intervju at jeg «I teach what I need to learn». Den hjalp meg veldig. Så jeg altså underviser og snakker om det jeg trenger å lære.
Og det at jeg trenger kun å være ett steg foran kunden eller lytteren, da. At jeg trenger å vite et eller annet, annet som de ikke vet, og dele det. Du trenger ikke å ha masse, masse kunnskap og bachelorgrad I det ene og det andre, før du kan åpne munnen, ikke sant? Jeg har lyst til å spørre deg, hva det, eller det en fellesnevner I hva folk sliter mest med, altså kundene dine? Hvor det det stopper mest opp? Det litt ulikt hvor de på reisen, for jeg jobber jo med folk som helt nye, og jeg jobber jo med erfarne. Så det også, som gründere allerede. Så det ulike ting, men for de nye så det veldig ofte hva, de vet ikke hva det jeg vil. Altså jeg vet ikke hva skal jeg skape en business utifra. De kommer ofte med de samme frasene som jeg sa, ikke sant? Jeg vil noe mer, jeg kjenner at jeg har lyst til å skape, men hva, liksom, hva skal jeg gjøre? For alle vil ha egentlig oppskriften. Bare sånn, si meg hva jeg skal gjøre, og så, ok, da vet jeg det. Men der jo akkurat den oppskriften du ga, ikke sant? Å gå dit hvor du tenker at det gir meg glede. Så som jeg begynte jo ikke å lære folk om å starte en business på nett. Det var ikke det jeg begynte med. Jeg gikk til det som ga meg glede, det var skriving. Så jeg begynte jo først med det. Den første kunden jeg hadde, hun trengte hjelp med noen tekster til e-poster og sånn, og på nettside og blogg. Så det var jo det første jeg gjorde. Og så gjorde jeg det, og syntes det var ok. Men jeg syntes ikke det var sånn kjempegøy. Men det ga meg jo informasjon. Det ga meg informasjon om at ja, du liker å skrive, men kanskje ikke for andre. Kanskje du egentlig har lyst til å skape noe eget. Og da begynte jeg liksom å åpne meg for den, men da hadde jeg jo allerede en kunde. Og, ikke sant? Og da åpner det seg. Når jeg gikk inn I det steget, så åpnet det seg en ny dør, og så en ny dør, og så fikk jeg mer og mer informasjon. Så for veldig mange så det jo der, jeg vet ikke hva, og så sitter de og tenker at de skal tenke seg til det. Hvis jeg bare tenker lenge nok, så faller poletten ned. Men den faller ned når du begynner å ta action, da, ikke sant? Inspired action, når du begynner å bare, det virker interessant, la meg bare begynne der. Så det det de fleste kommer med. Og så når de da liksom, har liksom begynt den prosessen, så det jo dette, hvordan skal jeg gjøre det her? Hvordan skal jeg faktisk gjøre dette? Hvordan skal jeg gjøre det tekniske? Ikke sant? Det det mange som lurer på. Hva må være på plass? Og det tekniske det veldig mange som synes vanskelig, og det, jeg synes også det var kjempevanskelig I starten. Jeg var litt sånn, hvordan I huleste skal jeg få til dette? Men kan jeg, så kan du, det vil jeg bare si, for jeg var hun der som gikk EDB på videregående og glemte å lagre, for jeg skjønte ikke hvordan man lagret på sånn diskett, ja, ikke sant? Så mannen min synes det et under at jeg har blitt sånn online business dame. Du som ikke klarte å lagre en gang. Ja. Så alle kan få det til, og jeg har hatt veldig mange som kommer inn og bare, jeg ikke teknisk, og så går det en måned så det de som sitter inne I programmet og lærer andre tekniske ting. Så nå I dag så har det jo blitt mye lettere enn bare hvis vi spoler tilbake 5-10 år. Da satt jo mange og koda, ikke sant? Og det gjør vi jo ikke nå lenger. Nå har vi jo fantastiske altighetspakker og mye, mye hjelp. Så det tekniske, det finner man ut av. Men det kan være veldig godt å få hjelp rundt det. Så Og så det, ikke sant, så går vi jo videre oppover denne stigen, og da det jo det, hvordan få kunder, hvordan selge, hvordan markedsføre som kommer, og så med de erfarne så det jo, jeg vil tjene mer, men jeg vil gjerne jobbe mindre, jeg trenger mer struktur og systemer. Ja. Så det liksom gangen I det. Så. Ja, og så det vel den frykten for å være synlig også, dukker ikke den også opp? Den, beklager, ja, den absolutt der. Den kommer jo selvfølgelig, og den kommer ofte veldig sånn rundt dette med jeg vet ikke hva jeg vil, og når du begynner å bygge, inni der så ligger jo den, at man redd for å være synlig, og mye av det handler jo om at man redd for å være ny I noe. Det veldig fælt å være ny I noe du ikke har gjort før. Det kan være ny med å poste I sosiale medier, at alle skal se deg, at alle skal dømme deg. Hva vil bekjente, hva vil venner, hva vil familie tenke og tro om at jeg sitter her? Og plutselig skal late som at jeg ekspert på strikking, når jeg vet at tante Olga mye bedre enn meg. Ikke sant? For eksempel, disse tankene kan fort da komme. Og det veldig tøft, når de, og
når de kommer, ikke sant? Helt i starten. Vi går alle gjennom det. Alle, til og med hun du følger som har 1 million følgere, hun begynte også med 0 følgere. Og disse usikkerhetstankene, og hva om jeg blir dømt, og hva om jeg ikke får det til. Men det liksom å jobbe seg gjennom den frykten, det er måten å høre det på. Jeg var livredd for det. Jeg husker jo, jeg deler jo også om det i boka, når en av mine bekjente, verdens største sladderhank, der hvor jeg kom fra, ramlet inn på en live jeg hadde på Facebook. Og jeg trodde jeg skulle dø. Fordi da visste jeg at minuttet han så meg, så visste jeg hele gamle vennegjengen. Og jeg så for meg at de satt alle fra ungdomsskolen og snakket om meg mens de så på liven min, og han ropte på dem, kom og se hva Guri driver med. Og jeg ga stakkars denne unge gutten så mye sånne kjipe tanker som han kanskje ikke hadde engang. Det var jo bare mitt, ikke sant? Min usikkerhet og det at jeg var redd, det var jo det dette handlet om. Det er veldig fint at du deler det, Guri, fordi at selv om vi to har vært på skjermen lenge nå, så har vi jo fremdeles fryktet vi også, og jeg delte det senest i et intervju i går med en amerikansk lærer, at jeg får av og til en frykt for at det er en eller annen der ute som dømmer meg konstant for spørsmålene jeg stiller, og synes jeg har kommet så kort i min spirituelle utvikling, og sitter der og hele tiden følger med på alt jeg sier og alt jeg gjør, og at det andre er bra nok. Og jeg vet jo at det bare er i meg. Det har ikke noe med andre å gjøre, det er bare meg, og det trenger jeg å omfavne. Jeg skal ikke fjerne den frykten, jeg skal omfavne den som en del av meg. Fordi at når jeg gjør det, det tror jeg på, så vil den bli mindre og mindre. Som om det er et lite barn som trenger litt oppmerksomhet og litt omsorg, da. Og jeg tror også at det handler om verdier, ikke sant? At vi trenger å leve i tråd med verdiene våre. Hvis frihet er en verdi, så trenger vi å leve i tråd med dem. For hvis vi lever på akkord med våre verdier, så får vi det ikke bra, rett og slett. Helt enig. Jeg har bare lyst til å dele det, fordi at når jeg da begynte med det spirituelle igjen, jeg deler også litt om det i boka, jeg har kalt det praktisk manifestering, da, liksom hvordan jeg fant det ut at jeg kunne godt sette mål, det var jeg kjempegod på, men hvis jeg ikke hadde med følelser i det, hvis jeg ikke hadde med visualiseringen, så funket det ikke. Fordi jeg må kjenne det også. Jeg må kjenne det jeg jobber mot, så det hjelper ikke bare å ha en plan hvis du ikke kjenner det. Så det var jo en sånn åpenbaring jeg fikk, men da var jeg jo veldig redd for å åpne opp for dette overfor mannen min, for jeg visste at han var skeptisk, og også med venner og sånn. Jeg husker jeg drev og gjemte, jeg tok kurs og ville ikke snakke om det, og det her er det jo veldig mange som gjør for partneren sin, ikke sant? At vi gjemmer ting, og kanskje kjøper en tarotbok, men leser den i smug, ikke sant? Altså, sånne type ting i starten. Så hadde jeg en fantastisk episode her forleden. Mannen min er jo helt on board, og han har vært med å trekke kort, og barna mine trekker kort og sånn. Men så skulle jeg ha et middagsselskap, hvor da min søster, foreldrene mine, og min søsters nye kjæreste skulle da komme. Og så før så hadde jeg vært veldig påpasselig tidligere med å gjemme bort tarotboka og tarotkortene. Men denne gangen så tenkte jeg ikke på det. Og plutselig så kommer jo han nye da, typen til søsteren min inn, og så ser han kortene, han bare, ikke sant, rett på sånn, hva er det her for noe tull? Ikke sant? Og tidligere så hadde jeg nok blitt litt lei meg, kanskje litt redd, og bare, nei, nå må jeg forsvare, ikke sant, hva gjør jeg? Og så var jeg sånn, helt lung rundt det, og det var veldig deilig, jeg bare tenkte, wow, nå har du vokst, Guri, så sa jeg bare, nei, det tar et kort, og liksom bare forklarte han, bare, tror du på det? Så jeg bare, så begynte jeg å snakke litt rundt hvordan jeg bruker det, og før jeg vet ordet av det, så står vi i ring rundt bordet, og så ber alle om at jeg skal trekke kort og gjøre reading. Altså, jeg var helt sjokk. Så der står jo han, nye typen, søsteren min, datteren min, mannen min kommer inn, og jeg vil også ha kort, mamma vil ha kort, og jeg bare... Altså, jeg måtte filme det for meg selv, litt sånn, jeg bare, se alle sammen og filme, jeg måtte bare ha det for meg selv, bare sånn der, for det var et så stort øyeblikk for meg, å gå fra liksom å være den som gikk og skjulte det, til at, nå gjør jeg det, og i år har jeg også vært på hyttetur med veninner, hvor vi har trukket kort, og det er, ja, det er et eller annet som skjer, altså, det er en sånn ny åpenhet, og det handler jo ikke, kanskje om at, de har endret seg, de har nok gjort det også, altså. Men det handler også om at jeg står stødig i det, jeg står tryggere i det, jeg prøver ikke å skjule hvem jeg er lenger. Og da vil jo folk akseptere, og hvis de er gode venner, eller god familie, eller hvis de er glad i deg, så vil de jo
akseptere dette på sikt, så lenge de forstår det. Og de kan liksom få en liten sånn innsikt i det. Det i hvert fall min erfaring. Og igjen, som du hører, det jo mye av mitt liv som har vært styrt veldig av frykten for hva andre vil tro, frykten for hvordan skal jeg gjøre ting. Altså, i mitt human design så frykt en veldig stor del. Jeg vet ikke om folk kjenner til human design, men det også en ting som ligger i meg, da, som, sånn som med deg, det du, den du har som følger etter deg, så har frykt vært liksom min greie, som jeg ikke skal dytte bort, men som jeg skal omfavne og akseptere, og liksom vite at den vil alltid være der, men den skal ikke stoppe meg. Ikke sant? Så det har vært min greie å jobbe med gjennom livet. Da. Så, og den vil sikkert fortsette, men i ulike grader. Da. Men så jeg ville bare dele det fordi, til inspirasjon, til eventuelt noen der som sitter og kjenner på at jeg har også lyst til å liksom kunne snakke åpen om det. Så. Ja, jeg kan bare understreke det du sier, for jeg tror virkelig vi i en stor oppvåkning nå. Og det jeg hører om og om igjen fra de spirituelle lærerne jeg intervjuer og jobber med, det at vi i en shift of consciousness, hvor det enda mer kjærlighet, det enda mer bevissthet, sløret mellom de to verdenene, eller andre forskjellige dimensjoner, tynnere. Det mye mer som tilgjengelig for oss nå, og vi får mye mer hjelp. At ting løser seg litt av seg selv, flere og flere våkner opp. Veldig spennende. Guri, dette har vært utrolig inspirerende, og jeg har noen spørsmål som jeg stiller alle mine gjester, og det første hva selvkjærlighet for deg? Selvkjærlighet for meg å ta vare på meg, og passe på at jeg har det bra, at jeg også tør å si min sannhet, tør å sette grenser, og tør å følge det jeg kjenner i hele min kropp at jeg skal gjøre. Og Guri, det store spørsmålet av de alle, hva den dypere meningen med livet fra ditt perspektiv? Fra mitt perspektiv, det rett og slett å prøve å leve det aller, aller beste livet du kan leve, og gå for det som gjør deg glad. Altså glede, joy, noe som kommer til meg hele tiden. Og det å hele tiden følge gleden, sier jeg til mine kunder, følg gleden, det meningen med mitt liv. Og Guri, hvis noen har lyst til å jobbe med deg, følge deg på sosiale medier, hvor kan de gjøre det? De kan enten gå til Guri Five på Instagram, heter jeg der, så begynn gjerne der, for der jeg veldig aktiv. Og så jeg også å finne på en podcast som heter Businessdrømmen, hvor du kan lære mer om business, eller på kommuniserbedre.no. Tusen takk, Guri, for at du kom til oss i dag. Veldig takk for at jeg fikk komme. Veldig, veldig koselig.